I DDSCAD 17 har systemnavigatoren blitt videreutviklet, som gjør prosjektering for elektriske system enda lettere. Kabelberegning bruker nå et nytt egenskapsvindu, hvor alle de viktigste innstillingene er tilgjengelige. I tillegg har vi nå lagt til nye funksjoner, som gir deg en komplett oversikt over kurser. Med Vis kabelnett-funksjonen kan det komplette kabelnettverket med forskjellige avgreininger og kursinformasjon nå bli vist i detalj i trestrukturen for systemnavigatoren med bare et klikk. For å visualisere det valgte elementet i modellen, aktiver alternativet Vis valgt objekt direkte i modellen når node velges. Ved å velge alternativet Zoom inn valgt kabel i kurslisten hopper du til en forstørret visning av den valgte komponenten i modellen. Du kan generere en kabelberegningsrapport i HTML direkte fra systemnavigatoren. I tillegg kan du nå også få opprettet en detaljert kabeltrekkliste automatisk, så hensyn tar de tidligere opprettede taggene. Feltet Navn er nå tilgjengelig i egenskapsdialogen. Der kan du for eksempel raskt og enkelt endre navn på komponenter og beskrivelser av kabler. I tillegg lar det nye feltet deg automatisk navngi komponenttyper. Med det nye feltet Merking kan du lage din egen symboltekst samt markere objekttyper. Ved hjelp av en tag kombinerer du ulike symboltekstmoduler med hverandre, for eksempel med byggenummer, etasjenummer, romnummer og navnet på komponenten. Ønsker du å se flere videoer som dette? Abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.